Dagens bane er Jarlsberg, og vi skal se på V5-spillet. Espen her har funnet noen tips til oss, og vi begynner rett og slett i andre avdeling. Her har du funnet en banker til oss. Nummer tre, Rams Bror, som første gang autostart. Er det ikke skummelt? Ja, det kan du si. Men hesten har virket travsikker og fin, så jeg tror ikke det skal by på noen problemer. Det står jo fint til i tredje spor her også, Rams Bror, som er god, og det er en ganske klar favoritt i spillet, 63%. Det er en god sjanse også for at Ramsbror vinner løpet. Elve Kapsveien er jo andre valg i løpet. To Tyrera, et tredje valg. En hest som jeg er litt sånn, hvis den fungerer plutselig, nummer 7, Dag Shumi. Der har det vært mye greier, og de har ikke funnet helt ut av det, men den hesten har trent bra og roet seg litt i trening, det ser jeg meg til. Så det kan være en smell her, men, og i hvert fall en hest å ha med på en trippel, for eksempel, hvis man skal spille det. Det er jo lite spilt. Men tre Ramsbror, det er på en måte hesten i feltet som har den klart beste vinnersjansen, så en banker. Du har en ny banker til oss i tredje avdeling. Hest nummer tre, Japur BR. Den er både startrask, godt spor i dag. Ja, jeg kunne egentlig kalt hesten en alternativ banker, også hvis man skal velge noe annet enn nummer tre Ramsbror. Jaipur BR, som har fine forutsetninger, og er veldig rask ut, står i spor tre. Dette er fra løpet 6. mars på Momarken, hvor hesten sto da i spor fire og fortsatte tett. Og det blir nok noe samme nå som Midtfjell prøver på, vil jeg tro, for hesten er såpass rask ut, står fint til. Det er tett, men ikke garanti, så i hvert fall en veldig god tettsjans for Jaipur BR. Og da skal det være en god sjans det også, så den nest beste bankeren, en alternativ banker, eller en av to banker da. Ja. I fjerde avdeling, her holder det med to. Ja, jeg tror det. Jeg er spent på nummer 9 Caruso, som feilet på Solvalla, men vi kan se på nummer 2 Explosive Flory. Først, den sto jo i bakspor nå sist, og kommer egentlig fint for Dessru mellom hester bak her, mellom de to røde kuskene, Tengstareid og Solberg, så kommer Dessru fort med Explosive Flory. Blir fjerde i dette løpet, det er oss som vinner. Og så har du nummer 9 Caruso da, som galopperte seg på Solvalla. Da så det egentlig ganske bra ut. Det er gode rapporter på Caruso. Det er meldt i amerikanvogn og skoløs rundt om denne gangen. Her gikk hesten med sko på Forus 30. april i Norgesdebuten, og blir femte i dette løpet da. Bad Night Cold Soul vant det løpet. Men jeg tror at Caruso er nok bedre enn det vi så hesten var i det løpet der, ut fra rapporter og at den skal komme ut nå skoløs på alle fire. Ellers da, i de to andre første og siste avdeling, har du sett noe spennende her? Du har nummer 5 Oscar, vi kan få opp innsatsprosenten og titte på det. Nummer 5 Oscar Tile er jo ganske stor favoritt i den første avdelingen, og det er jo en hest som ikke akkurat har radet opp og har sviktet en del ganger som favoritt. Har egentlig et fint løp her da, men 51%, jeg er nødt til å gardere den i og med at seirene, ja, de kommer ikke som de kommer ikke ofte, i hvert fall. Har jo bare vunnet et løp på 17 starter de to siste årene, Oscar Tile, så jeg må gardere den. Og så har du V5-finalen, hvor det er et maidenløp. Vanskelig å vurdere, synes jeg, hvem som egentlig har den beste sjansen. Det er kanskje nummer 3, Phantom Rex, i og med at den står såpass fint til å kan ta teten. 10, David Jameson er favoritt. Den galopperte seg bort mye nest sist, og kom veldig bra tilbake. Da ble tredje nå også sist. Det er litt usikker Caballion-sønnen David Jameson, så jeg vil gardere både første og siste. Takk for det, Espen. Sendingen starter klokka 11. Husk å levere spill før 11.35. Lykke til.